åsted. Onsdag kveld ble det funnet en død person på en adresse på Averøy, etter at politiet hadde fått melding om en mannsperson som hadde oppført seg truende. Foto, Anders Dasse, NTB Scanpix, les hele innenriks 201811-14-19-07-23-17. Person er funnet død etter meldinger om en trusselsituasjon på Averøy. Politiet opplyser at det er for tidlig å si hva som har skjedd. Politiet er på stedet i forbindelse med at en person hadde oppført seg truende på en privat adresse. Ved politiets ankomst ble det gjort funn av en død person på stedet, skrev politiet i Møre og Romsdal på Twitter onsdag kveld. Åstedet er sperret av, og politiet vil foreta åstedsundersøkelse og etterforskning. Tips oss sms22000tlf.22000000post22000krøllalfavg.n.o. Ifølge politiet er det ingen trusselsituasjon på nåværende tidspunkt. Vet du noe om denne saken? Tips VG her. Vi fikk inn en melding cirka 16.30 om at det hadde vært en mannsperson som hadde oppført seg truende på en privat adresse. Det tok litt tid før politiet kom på stedet, men da de kom fram ble det funnet en død person på stedet, sier operasjonsleder Sindre Molnes i Møre og Romsdal politidistrikt til VG. Det er ingen som er pågrepet eller siktet i forbindelse med saken, opplyser operasjonslederen til VG. Klokka 23.40 vil ikke politiet si noe om hvorvidt det er en sammenheng mellom trusselsituasjonen og funnet av den døde mannen. Punktum. Det kan være flere muligheter her, uten at vi skal gå inn på dem. Vi jobber med å bringe på det rene hva som har skjedd. Kriminalteknikere og taktiske etterforskere jobber på stedet fremdeles og vil nok holde på en god stund, sier operasjonsleder Arild Reito til NTB. Han opplyser at etter flere timers forsøk er pårørende varslet om at mannen er død. Politiet vil av hensyn til etterforskningen ikke gi noen detaljer om mannens alder, om han bodde på adressen eller annet. Operasjonslederen opplyser at politiet var bevæpnet på grunn av informasjonen de hadde fått i forbindelse med meldingen som kom inn. Punktum. Det er gjort funn av en død person på stedet. Resten av situasjonen er uavklart. Vi har sperret av åstedet og har kriminaltekniker på stedet, og det pågår nå etterforskning, sier Molnes og legger til at det er for tidlig å si hva som har skjedd. Pårørende er fortsatt ikke varslet. Klokken 20.30 onsdag kveld melder politiet på Twitter at de fortsatt ikke har flere opplysninger om saken, og at de vil oppdateres så snart det foreligger ny informasjon. Rådmann Berit Hannasvik i Averøy sier at hun foreløpig ikke er formelt orientert om situasjonen. Vi har ikke mottatt melding fra politiet, men er i beredskap på kommunehuset, både ordfører og rådmann. Vi har også psykososialt kriseteam i beredskap, men avventer, skriver hun i en sms til VG. Sent onsdag kveld opplyser politiadvokat Inger Fjerstad at dødsfallet fremdeles etterforskes som mistenkelig. Vi gjør alle de etterforskningsskrittene som er vanlige å ta i en sånn sak. Men utover det kan vi ikke si så mye mer nå, sier Fjerstad til VG. Her kan du lese mer om Møre og Romsdal Averøy.